Nå gir Chess deg mye mer data til samme lave pris. Hele 5000 megabytes, pluss fri bruk av tale, SMS og MMS for kun 299 per måned. Chess har også 4G, så løp og kjøp på chess.no. Nå fra Seios, den nye standarden innen oljebasert hårfarging. Seios Oleo Intense. Overlegen fargeintensitet, 90% mer glans, 40% mykere hår og uten ammoniak. Oppdag nye Seios Oleo Intense. Profesjonell hårfarge til en fornuftig pris. Med hundrevis av skomodeller i alle prisklasser blir du garantert 100% fornøyd. Hvis ikke, kan du bytte innen 30 dager, selv om du har brukt skoene. Slik er det hos G-Sport og G-Max. Hos Coop-Rix får du alltid lave priser. Nå får du dessuten to pakker 400 gram Coop kyllingkjøttdeig til kun 25 kroner. Altså to for 25. Smil, du har gjort en god deal. Prøv verdens første kasinoeventyr. Nå også verdens første mobilkasino. Mobilkasinoeventyr på casino.com. Prøv Liftens nye pyramidete. Blueberry muffin, strawberry cupcake og vanilla caramel. En herlig smak av dine søte favoritter. Nyhet Liften pyramidete. Så gode at du helst ville spise dem. Skal du ha ny mobil? På Telenor.no er det mange å velge mellom. Og du finner alltid de beste mobilene til gode priser. Akkurat nå får du 500 kroner i rabatt på bestsellerne Samsung Galaxy S4 og Sony Xperia Z med komplett M+ abonnement. Bestill nå. Det lønner seg. Se mer på Telenor.no. I'm screwed, aren't I? Am I screwed? Yeah. How's the science investigate ball breeds? Because you think he's giving heroin and selling it for profit. You gotta help me. There's gotta be something that we can do. Ball breeds is contagious. Got a long way to go. He deserves our help. California, here I come. Just remember, man. You won't be living here forever. Graceland. Søndag 21.30 på Viasat 4. Your brother Charlie's daughter. I never met him, but I heard he was quite a guy. He was a drunken man whore. Like I said, quite a guy. Two and a Half Men. Sesongpremiere søndag 21.00 på Viasat 4. Thanks for coming. Well, you know me. I'm always down for the cause. These geeks. These geeks are messing with the beta whale. Well, come party. VIP stuff. I would crush those geeks with every beta muscle in my body. Noen tradisjoner er det verdt å kjempe for. Hey guys, you want to see something? Og Miss Goose var den enkle delen. American Pie presents Base House, onsdag 22.00 på Viasat 4. Ennå masse igjen av TV-kvelden her på Viasat 4. The Exes, American Dad og New Legit når klokka blir 12 for å nevne noe. Men aller først, Anger Management.